alle sammen, og kjære Tilla, Charlotte, Eva, André og Camilla. Vi møttes også i Norges i TV, og vi også møttes før hos voksne for barn. Og jeg har aldri først lyst til å gjøre ros, fordi at dere står fram, at dere orker det, fordi at dere fører også til at enda flere tre, kanskje tør å snakke høyt om dette, og det vil hjelpe mange andre barn og unge som er i samme situasjon som dere er i løpet av nærtid. Så jeg synes vi skal si de til ungdommen en skikkelig applaus, og alle andre som er med. Jeg har også lyst til å gi ros til organisasjonen Voksne for barn, som gjør en fantastisk innsats med Kari-hjelmer, Andy Kalseth, som vi også har møtt flere ganger tidligere, og som alle kjenner, for å få barna og ungdommer for det. For det er det regjeringen, når vi har møtt av min Oskusen, som vi er på vegne av regjeringen, som skal si med på, er helt avhengig av for å finne de rette tiltakene på hvordan vi skal få til det som hjelper for de som trenger hjelp av. Og det gjør inntrykk å høre det som dør for her, om ensomhet, om redsel, om det ikke blir sett, om viktigheten av venner, det å måtte bli voksen alt for tidlig, eller i hvert fall ta et voksen ansvar, og det som du sa vel, Eva André, at du står opp om morgenen, sa du, og tar på seg maske for å komme oss den dagen og prøve å skjule hvordan det egentlig er. Og dere har også sagt mye på meg tidligere også om hvordan det er å være på skolen, og hvor mange andre ikke vet hvordan dere har det, og andre i deres situasjon. Og vi håper jo gjennom denne konferansen, gjennom at dere stiller opp gjennom alt det mange i denne salen har bidratt til, skal føre til at flere snakker høyt om det, at vi faktisk er ute for å hjelpe de som trenger. Så takk også for å ha fått med deg til å åpne denne nasjonale konferansen sammen med Manuela Ramin Osmussen, fordi denne konferansen er starten på en flerårig satsing på hvordan vi skal få til bedre tilbud for de barn og unge vi her snakker om. Dette er en satsing som ikke gitt departement kan løse alene, eller Manuela sitt departement. Dette er noe vi gjør i fellesskap. Og vi må samarbeide også på tvers av etatene og på tvers av alle nivåer for å lykkes med dette. Og det er fordi at dette handler også om holdninger. Jeg tenker på når du, Tilla Charlotte, sa at det var jo folk som visste hvordan du hadde det. Men det var kanskje ikke så mange som du var med det. Og sånn tror jeg mange barn og unge kjenner på. At det er noen der ute som vet hvordan de har det. Hvertfall var det en mistanke om hvordan de har det. Men det blir allerede ikke sett, og det er ikke mange som gjør seg. Derfor er det å jobbe med holdninger, det å si veldig tydelig at vi alle har et ansvar for å bry oss når det vi ser at noen unger eller ungdommer sliter, det er viktig. Og åpenhet er viktig. Og så er det viktig at vi selvsagt har tiltak, at vi har penger, og det har vi tenkt til å gi for dette. Og jeg mener at vi har jo i hvert fall utdannet på vei etter hvert heldigvis fått noen tilbud for mennesker som sliter med psykiske lidelser eller med rusproblemer. Men det er så viktig å høre på det ungdommen sier, at når mor eller far er innlagt eller får hjelp, så er det ingen som ser unna. Og det må vi gjøre med. Og det er derfor det er denne konferansen, og jeg mener det må være slik at hvis mor eller far trenger hjelp på grunn av sin psykiske lidelse eller sitt rusproblem, så skal unga også bli sett. Det skal være like selvfølgelig som mor og far for den hjelp av de trenger. Og det er det vi må prøve å få til. Fordi vi hjelper med at det er om lag 130 000 familier i Norge som lever med psykiske lidelser og rusproblemer. Og ca. 15 000 barn lever i familier der en av foreldrene er innlagt på sykehus med psykisk sykdom. Det er mange unger. Og det er mange unger som ikke blir sett her i dag. Det vi også vet er at en god del av disse ungene har risiko også for å få psykiske lidelser selv, hvis de ikke får hjelp og oppfølging. Og jeg synes også det er ganske skremmende det tallet som sier at mer enn 200 000 unger har foreldre som ruser
seg på en slik måte at ungene reagerer. Vi vet også ganske mye om at barn og unge som vokser opp i familien med rusproblemer, har større risiko for å få rusproblemer selv. Derfor er det at jeg, så sterkt han sier og mener, at vi snakker her om en forskjellig gruppe, som hverken har blitt sett, eller hørt, eller blitt tatt på alvor i det hjelpeapparatet vi har. Det har blant annet Statens helsetilsyn veldig godt dokumentert. Vi vet også noe at de fleste institusjonene når det gjelder psykisk helsevern, for voksne ikke har noe tilbud hverken for barn eller pårørende for øvrig. Vi vet også ganske mye om at kommunene skjedde noe svar for hva de gjør for å oppdage og hjelpe de unna vi har klart om. Og det er for dårlig rutiner på samarbeid. Hjelpen er ofte tilfeldig ved at noen kjenner noen som jobber der, kanskje en hjelpe til, og den er veldig uforutsigbar. Og da synes jeg vi skal legge oss ungdommene skole på minne når de sier at det er vi som må fortelle hvor de skal søke hjelp, og det er ikke vi som skal stå der og hvor i denne jungelen skal de gå for å få hjelp. Det er vårt ansvar å finne ut av det. Fordi det er i dag også store høl i samarbeidet mellom tjenestene og det vi gjør. Jeg mener at slike rapporter er utrolig viktig lesning. Og jeg mener det er et tankekors at vi har nok kunnskap å gjøre nå, men at ungene fortsatt blir oversett og i stor grad forsømt. Og derfor var vi organisasjonen Voksen for barn sammen med Borgerstadklinikken og laget hefter for å hjelpe til på den veien. Og jeg er imponert over de hefter som har vært laget både rettet mot ungdommer selv, men også mot hjelpeapparatet, og som er ganske tankerekkende i forhold til hvordan barna opplever for eksempel at foreldre virker eller utgjør seg på andre måter. I det ene høftet som heter «Hva er i veien med foreldrene mine?», som også for barna har laget, så forteller jeg litt av hente, og jeg siterer: «Det er litt forferdelig å se at mamma har det så vondt. Det føles som om hjertet kryper inn her. Noen ganger så har jeg lyst til å være tett innfellet hele tiden. Andre ganger så vil jeg meg borte så mye som mulig. Det er så lite som jeg kan gjøre, men jeg griner ofte når jeg gir meg.» Sitasje. Denne barnestemma forteller mye om ensomhet, og den forteller mye, synes jeg, om en sterk realitet når mor eller far er livsavhengig eller har psykiske problemer. Unge er følsomme, og kanskje mer enn vi noen ganger tror, og fra dem er veldig små. De vil ofte beskytte sine foreldre for enhver pris, og de sier ofte om at mamma eller pappa har tatt for mange piller eller at de virker. De værer ofte på en familiehemmelighet, og de tør ikke, som ungdommer sa, å ta med venner til mat. Mange må ta ansvar for småsøsken og husarbeid. Ofte er det bråk hjemme. Noen har dårlig råd, men dette er i alle samfunnslag de problemene vi har sammen. Det er veldig lett å forstå at de unge og ungdommer vi her prater om lever under et voldsomt press. Med mangel på trygghet. Med brudd, skyldfølelse og hemmelighold, det er den maska som dere snakker om her. Og det er ikke lett å ha en god barndom med en slik tung byrde på livet. Slik skal vi fungere i et av verdens fineste land ha det. Vi er så heldige å bo i et av de land i verden som rangeres som et av verdens beste land å bo i. Det er et kvalitetssenter. Men her blir også de store utfordringene. Fordi bak de fine tallene som gjelder flertallet, så skjuler det seg store forskjeller, og også sosiale forskjeller. Bare her i Oslo, den byen vi er i nå,
så er det 12 års forskjell i levealder mellom en by og en annen by. Det er uakseptabelt, helt av verdens rikeste land. Forskjeller som er sammen med inntekt, utdanning, yrke, unges oppvekstvilkår. Dette er forskjeller som øker. Og det er forskjeller som rammer barn og unge i stor grad, og barna har ikke holdt sin egen plan. Derfor mener vi at de grunnleggende politiske veivalgene vi gjør, er også avgjørende for hvilke samfunn vi har, og hvilke samfunn vi ønsker å ha framover. Og for hvordan vi tar vare på de som faktisk trenger vår utsatte hand. Da dreier det seg om hva vi gjør i forhold til barnehagen. Det dreier seg om skolen som dere har snakket mye om. Helsesøstre og andre voksne i skolen. Derfor er det mye å hente. Det dreier seg om at vi må sikre at alle som ønsker å ha det bare på gå til. Det dreier seg om gode helsetjenester og nye innretninger. Vi har fra regjeringens side satt hva vi gjør på dagsorden. Vi har gitt et løfte om at unge med psykisk syke foreldre og rusmiddelavhengige foreldre skal få oppfølging og hjelp. Og det er det nå er i gang med. Målet er at våre tjenester skal også opptage hjelpe de som trenger det på en langt mer systematisk måte enn det som dessverre er virkeligheten for mange i dag. Det å skape gode oppvekstmiljøer for unger er en flere satsing som jeg sa angår mange departementer og etater som i år. Men det blir også stresset det jeg sa litt om i stad, det angår også der og der. Når Gro Harlem Brundtland i sin tid snakket om naboskjerma, så handler det om at vi alle har et ansvar også for å se de barna unge, selv om vi til daglig ikke jobber i helsetjenesten eller på skolen. Vi har et ansvar for å se, og det betyr å bry seg, det betyr å ta kontakt, ikke være redd for å spørre hvordan unge har det. Og jeg synes det er veldig viktig å merke seg at for mange unge så har oppmerksomhet for å være én voksen person. Det er nok til å snu djup fortvilelse til et stile av håp. Det er for mange seg. For det betyr at noen av oss skal spare til så mye til, men det svarer én, at alt ser og hører, og prøver å gjøre noe med seg hjertet også. Jeg sier ikke dette for å prøve å si at de som myndigheter ikke har en ansvar, for det er bare selvsagt, og det tar vi til største alvor. Kommunene har sitt ansvar, og det må være slik at det psykiske tilbudet i kommunene må være av selve grunnmuren som trår til så tidlig og er så raskt å bane barn og unge skitt. Jeg har et kortutbruk på skolehelsetjenesten i forstand, og jeg mener det er en kjempeutfordring at vi i dag har så få ansatte skolehelsetjenesten, som har så lite tid, og mange ungdommer melder om det, at de ikke har mulighet til å snakke om det de egentlig har på hjertet. Derfor er det å styrke skolehelsetjenesten seg selv også et veldig viktig virkemiddel. Vi går jo nå inn i det siste året for opptrappingsplan for psykisk helse. Men jeg vil bare si helt klart fra at alle skal jo fortsette også etter utgangsdatoen for den planen. Vi skal finne gode måter å gjøre det. Vi skal fortsette å styrke kommuneøkonomien, slik at kommunene kan gjøre det en måte de gjør. Jeg mener vi må få flere lavterskeltilbud, helseåpne helsestasjoner. Det har vi forsøkt i en del kommuner med veldig gode resultater. Der ungdommene ser på å ringe og bestille timer, men du kan stikke innom hva de har behov for det. Det har jeg veldig tid på, og det må vi ha mer. Og vi må ha mer satsing på psykisk helse i skolen. Høstsøler sammen sosiale helsedirektoratet og flere i kampanjer som går ut at vi skal ha mer åpenhet omkring dette i skolen. Og jeg selv hører mer rundt på mye skoler om dette, og jeg tror det er et veldig stort problem. Så åpenhet er kjempeviktig. Spesialisthelsetjenesten, altså sykehusene våre, der må vi ha et bedre tilbud, også for de barn og unge som trenger mer spesialisert utredning og behandling.
Og det må være et mulig bare samarbeid mellom primærhelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten, slik at vi kommer mye raskere dit vi trenger å få hjelp. Regjeringen har jo også nå et forslag i lidelse og behandling i Stortinget som går ut på at barn og unges psykiske lidelser og hele rusproblemer under 23 år ikke skal vente mer enn maks 10 dager på å bli vurdert for hjelp. Og de skal ikke vente mer enn maks 3 måneder for å få den hjelp på trenger. I dag er det sånn at de deler av loven om det var en grønning i 9, 10, 11, 12 måneder i kø for å komme inn i den behandling de trenger. Og mange har ventet lenge for det hele tatt kommer dit. Så derfor er det å kutte også få tida innsammen ned veldig viktig. Og jeg er også en innbyggelig tilgjengelig av for eksempel å få flere psykologer i skolen. For det ufarliggjør det, ikke jeg skulle lov til å være farlig i det hele tatt, men det ufarliggjør det mye mer overfor de som trenger hjelpa. Når det gjelder rus, så har vi lagt frem på legens side en del til utdragningsplan for å gjøre noe med det, og vi trenger mye på det. Alt fra forebygge for bedre behandlingstilbud og til oppfølging etterpå. Og der er nettopp unger av rusmiddelavhengige foreldre, en sentral gruppe i forhold til også det. Så har vi også fra legens side det samarbeidet våre departementer om, gi særskilte penger for å gi konkrete tiltak til ungdommer i den målgruppa her. Vi snakker om underkant av 30 millioner til sammen på det. Vi har foreslått å styrke det ytterligere for neste år, fordi vi ser at det er stort behov for å gjøre dette enda bedre. Vi har også i år opprettet Sørlandet sykehus, nasjonalt kompetansesenter for forebygging og behandling når det gjelder unger av psykisk syke og mennesker med rusproblemer. Vi skal utvikle kompetansenettverk over hele landet. Det er også kjempeviktig. Så skal vi sette i gang forsøk med langsiktig oppfølging og hjelp etter modellen familieambulatoriet i København. Det er det jeg skal høre mer om på denne konferansen her. Og her er poenget at både for eldre og barn skal vi følge opp av tverrfaglig tid. Og det mener jeg er forsøk som også vil være med på å gi oss mer svar på hvordan vi skal gå videre. Vi skal også prøve den modellen på sykehuset også selv, og jeg er glad for i dag å kunne presentere at Namsosen uten Nord-Trøndelag vil få 450.000 til å prøve ut det, i tillegg til at vi allerede har fått 500.000 til barnas time, som også er kjempebra, og sykehuset skal være med på 400.000 kroner også til å prøve ut denne modellen, slik at vi har hatt flere forsøk rundt om i landet for å prøve å gjøre noe mer. Så er det også en utfordring at unger for rusmiddelavhengige og psykisk syke foreldre med en annen etnisk bakgrunn er særlig sårbare, og Statens helsetilsyn har pekt på at de også har et mangelfullt tilbud. Derfor har også det nye kompetansenettverket på Sørlandet sykehus fått en hovedoppgave i både å innhente og spre kunnskap, men også i forhold til denne gruppa. Hvilke juridiske rettigheter var så mye når du er sammen? Jeg mener at der er det for mange du går på verk. Og regjeringen kommer derfor i løpet av noen få måneder til å presentere et lovforslag for Stortinget, der vi foreslår at barn og unge som har foreldre som sliter med det du er snakker om, de skal også ha rett til å få hjelp når de trenger det. Og jeg håper at Stortinget kommer til å slutte seg til vårt forslag. Åpenhet og informasjon er helt avgjørende, og jeg har sagt det tidligere, organisasjonen Voksne for Barn har gjort et barnebrytende arbeid på dette området her, og vært litt mer på dette området mer enn 10 år, og det står det stor respekt på, fordi dere veldig tidlig så hvilke behov som unga egentlig hadde. Og derfor var det veldig stor glede for oss å få samarbeide med den organisasjonen i utgivelsen også for tidligere informasjonssetter på det mye som nå kommer nå. Men så vil jeg også si at det er klart at også foreldrene som selv sliter er jo også fortvilet over å sikre sine unger.
Vi jo selvsagt like glad i ungene sine som andre, men vi lærer på alt å miste den foreldrerollen som vi i på grunn av sine egne problemer. Og også her mener vi lagt ofte på barn å gjøre et bra arbeid med å lage en håndbok for foreldre med psykiske problemer. Barn og unge det viktigste vi har. Og derfor så må det vi gjør overfor barn og unge også være at det viktigste vi gjør. Derfor jeg veldig opptatt av at vi må gjøre det vi kan for å sikre at alle har gode oppvekstvilkår. Og jo tidligere vi lærer å fange opp de ungdommer og unger som sliter, jo bedre og lettere kan vi hjelpe. Men det et ganske langt lærer å bleke, slik jeg ser det. Dagens konferanse en samarbeidskonferanse og en start. Og jeg vil ønske dere veldig lykke til med det du kommer til å bli en veldig inspirerende konferanse. Og vi gir deg ordet videre til min kollega, Karina Hermin, og Susan. Tusen takk for oppmerksomheten.